Tines røtter strekker seg helt tilbake til 1881, og har vokst seg fra å være en produsent av melk, ost og smør, til å bli Norges største næringsmiddelkonsern og et av Norges største selskaper. Det er viktig for Tine at vi er en bærekraftig bedrift som tenker langsiktig, og da inngår miljø som en viktig del av vår grunnplattform som en seriøs aktør. En ny tid krever nye og energieffektive løsninger. En av de siste storsatsingene er Tine Meieriet Jæren, Norges største og mest innovative meieri. Det som tidligere var CO2-utslipp og spillvarme, er her blitt fornybare ressurser og salgsvare. Når vi har overskudd av energi i en eller annen form, så har vi sett på, kan vi selge det? Er det noen som har bruk for det? Kan vi få en fornuftig pris for det, så gjør at det er riktig å gjøre det? Så gjør vi det. Det er klart at man bygger et så stort anlegg, så er totaløkonomien veldig viktig. Der energiforbruket er en del av det, og det er veldig viktig å få til gode miljømessige løsninger. Norges største meieri ville utnytte overskuddsenergien og valgte dermed et samarbeid med flere lokale bedrifter. En nær og svært viktig samarbeidspartner ble Miljøgartneriet. Miljøgartneriet ligger på nabotomten, og med sine 77 000 kvadratmeter er det et av Nordens største gartnerier. Når vi fyrer med gass her for å produsere både damp og varmt vann, så genererer det CO2. Og den kjører vi da i trykksatt system bort til gartneriet i noen svære rør. Tilførselen av CO2-holdig gass øker vekstpotensialet til tomatene med inntil 20%. Og det er et ledd i fotosyntesen. Det er jo mat, CO2-en er jo mat til tomatene våre. Det er jo fantastisk gode tomater her. Det er til de smelter i moen. Enova har vært den utløsende årsak til at miljøgartneriet ble en realitet. Og uten miljøgartneriet så hadde ikke vi hatt mulighet for å gjennomføre det prosjektet som vi har gjort. Men det er ikke bare CO2 som overføres til gartneriet. Tine sender også ren overskuddsvarme i rør. Produksjonen her genererer overskuddsvarme. Den tar vi opp med kjøleanlegget og omsetter den. Og da får vi totalt 7400 kW med varme. Den leverer vi over til gartneriet på en stor tank på 2000 kubikk, så de igjen bruker oppvarming. Når vannet går ned i grunnen her, så går det igjen nærmest en kulvert i hele gartneriet og fordeler seg ut på kretser. Her på Miljøgartneriet så har vi installert ca. 320 km med rør for å utnytte dette vannet på 55 grader. Inni disse rørene som vi ser her, så er det tinevatten. Når vi har benyttet oss av og tok varmen ut av vattnet her, så kjører vi tilbake til Tine igjen. Vattnet kommer tilbake igjen til vårt varmepumpanlegg, og blir på ny varmt opp igjen og går over til tanken. Det grønne gullet, da tenker jeg på energi satt i system, slik at du bruker minst mulig, og har minst mulig utgifter. Det er jo det det snakker om. Ikke bruke det som ikke er nødvendig. Gjenvinne det du kan gjenvinne. Meieriet jobber nå med en løsning for fjernvarme. Og fra og med 2016 vil Tine Meieriet Jæren være CO2-nøytralt. Det som står igjen når vi nå ser på den samkjøringen som har vært i mellom Tine og Miljøgartneriet, det er produktet som gjerne hadde gitt til spille og som har vært et problem, vært det til et grønt gull, så er det fantastisk å få være med og se på dette. Ikke minst for fremtidige generasjoner, der fremtidsrettede folk har tatt tak i dette og gjort det til noe godt for alle.